Hei! Hei, Egil! Det var så god stemning oppe hos de dommerne. Herlighet de bjuda på. Så da tenkte jeg, da skal ikke jeg være et hakk under. Og så fikk jeg tillatelse å bli med, så da tenker jeg sånn, da er det jo bare å la rockefoten gå. Altså, det sier man jo ikke, men jeg sa det nå. Ja, det kan jeg ikke si. Ja, men det synes jeg jo absolutt du skal. Ja. Kan du synge da, Egil? Jeg driver jo og synger en del. Ja. Jeg er jo vanligvis backing, altså korer litt og spiller og sånn. Så vi får se hvordan det går. Ja. Men vi får bare ta det på skjermen, ja. Hvis fingrene kludrer seg. Ja, og vet du hva? Akkurat skjerm, det tror jeg du har en haug av. Vi får bare krysse alt vi har. Ja. Å, fy, det grisen. Dette går fint. Skal vi ta oss litt? Ja, gjør det. Gjør oss litt. Neimen! Hei! Er du tilbake? Ja, jeg tenkte at jeg stikker innom meg hvis jeg først får sjansen. Er ikke det litt hyggelig? Ja? Det er veldig hyggelig. Veldig det er kult. Hyggelig. Og veldig modig av deg, da. Jo, takk. Men du, da må vi ta liksom hele idol-greia. Ja. Hva heter du? Hvor gammel er du? Hvor er du fra? Mitt navn er Egil Andreas Gurdal. Jeg er fra Oslo. 24 år. Okay. Ja. Så du spiller piano. Og du spilte for en deltaker i stad, men nå har du bestemt deg for å rett og slett møte opp på audition i tillegg. Ja. Jeg tenkte, er ikke det? Ja, jeg tenkte nå buda vi på. Ja. Jeg synes det var så hyggelig her i stad. Ja. Og jeg liker jo å synge. Hva skal du synge? Jeg skal synge Valerie av Amy Winehouse. Kult. Da kan du bare kjøre i gang, Egil, når du er klar. Takk! Sånn. Yes. Da er jeg klar. Kjør. Herlig. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. And I think about the things that you're doing. In my head I paint a picture. Since I'm coming home, well, my body's been a mess. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? And Valerie, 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 why don't you come on over, Valerie? Yeah! Egil! Jeg har sett meg litt sånn, jeg. Gjør det, gjør det. Å, dette var nydelig. For en showman! Tusen takk, Egil. Bare hyggelig. Det er mange, mange, mange store stjerner som ikke er enorme vokalister. For det handler jo ofte om en pakke. Jeg ble ikke slått i bakken av din vokalprestasjon her nå. Mm. Men det er jo liksom en følelse av at folket kommer til å sette stor pris på showman Egil likevel. Det er jo veldig hyggelig. Hva tenker du? Så jeg koste meg, Egil. Jeg var helt, helt konge her jeg satt. Det er liksom bare noe med hele deg som er så fint. Her? Og nå er det liksom... alle de andre deltakerne hadde vært så heldige. Bare liksom for å få dele rom med deg på bootcamp. Ja, men takk! Jeg er glad i det, Tixi. Jeg er glad i det. Skal vi telle? Telle? Da gjør vi det. 1, 2, 3! Nei! Ja! Kom og hent den her! Ja. Fytte grisen! Egil Show! Hei! Gratulerer så mye! Herlighet. Den som ikke har bjuda på, den skal stå, altså. Det sier jeg. Dere er nydelige. I like måte. We talks. Ha det. Ha det da. Ha det da. Heia, Egil! Yes! Du gratulerer, Egil. Men takk. Ja. Det er jo helt sjukt. Vi skal kose oss på bootcamp. Det blir stas. Ja. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du. Ellers kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne. Trykk på denne. Trykk på begge.